så braker det løs med Norges største bloggfest her I Oslo. Og dette festen for både ukjente, kjente bloggere og ikke minst ivrige bloggløsere. Og I dag så har vi fått besøk av Marianne Thomassen som skal sørge for god musikk på festen, og Kjetil André og Kristoffer som bloggere. Du, Kjetil André, jeg må ta deg først, for du da en av Norges mest kjente bloggere, men du jo et miljø hvor det flest jenter som blogger. Hvorfor tror du det så få gutter, tror du? Det vel at det var flest jenter som begynte fra starten av, og det har fått merke på at det dagens outfit, blogger om sminke, klær, sånne ting da. Så tenkte jeg det var morsomt å prøve noe nytt, og ikke noe veldig mainstream som alle andre bloggene har da. Hva det du blogger om da? Jeg danser hiphop, så jeg blogger litt om dans, og så jeg også interessert I klær og sånne ting, og så synes jeg jeg har et morsomt liv da, så jeg blogger om sånne ting som skjer I hverdagen. Marianne, blogger du? Jeg har egentlig gjort ganske lenge gjennom MySpace. Okay. Den siden som vi startet I 2004, før det ble hippt å blogge, og så var jeg den første som skrev godt mot det for, på nettet for henne I 2005. Jeg leser jo noen blogger da. Ja, jeg leser en veldig kul blogg fra England til Style Bubble. Og så en som heter Luxy Rare, som handler om mat og kunstnerisk fashion. Så det hysterisk morsomt å gå inn på så her, ja, hva skal jeg kalle det da, kommersielle bloggerne. Jeg ler meg litt igjen, for det liksom helt utenfor min type verden. Da. Men jeg blir sånn fascinert av det. Jeg tenker da på de norske bloggerne ja, som... Ja, det det som helt sånn toppen bloggerne. Det ganske modig å åpne seg såpass opp for ja, hele verden. For internett jo der for alle. Så dette forum som har blitt et fenomen. For vi har jo også lest disse bloggene og smilt og hos oss ved, men det vi legger merke til at folk legger ut ganske mange private ting. Jeg vet ikke om du gjør det, Kjetil, men Marianne, du som på en måte en offentlig person, ikke det ganske skummelt og farlig å legge ut for privat, for mye private ting om seg, som veldig mange 16-17-åringer gjør? Jeg synes det litt galt, da. Litt sånn, riktig på kanten, men det, jeg så unge, så kanskje jeg ikke helt vet konsekvensene av det. Så det jo selvfølgelig, det jo modig også på en måte. Jeg forstår ikke helt det greia. Jeg vil aldri ha gjort det sånn. Jeg skal starte egen side nå, som kommer I løpet av desember. Og det for at jeg har så utrolig mange flinke venner, som enten flinke klesdesignere, kunstnere eller musikere, eller programledere. Eller bloggere, altså bloggere. Da. Så da jeg lyst til å sette fokus på andre, og litt sånn hva jeg holder på med I hverdagen da. Om jeg I studio, eller om jeg med på fotoshoot. Ja. Men altså, først da,